Så da kan du begynne å regne varians for x og y. Jeg beklager at forrige video ble litt kort, det banket på døra mi. Men nå skal vi ta varians. Og her ser vi måten vi brukte forrige gang vi regnet ut varians. Og det jeg tenkte vi kunne gjøre nå, var rett og slett å bruke en regneregel for varians som går rett på at vi fortsetter herfra. Og så bruker vi rett og slett en regel der vi løser opp det kvadratet som står inne her ved hjelp av andre kvadratsetning. Og det vi får da, jeg har ikke tenkt å føre bevise i det tilfellet her, nå skal vi bare løse oppgaven. Da får vi det uttrykket her. Og merk at når vi har et sånn kvadrat, så er jo det ikke lik a i andre minus b i andre. Men det kan nesten se ut som det er det ved hjelp av, hvis du går gjennom alle de stegene her, så får du faktisk det uttrykket her allikevel. Så det vi egentlig vet er jo at a minus b oppe i de andre, det er lik a i andre minus 2ab pluss b i andre. Så likevel så vil du komme frem til det uttrykket her, og det vi kan gjøre da, det er at vi da summerer opp alle verdiene som x kan ta oppe i de andre, multiplisert med sannsynligheten for at variabelen tar den verdien. Så vi gjør den summeringen, og til slutt så trekker vi fra my i andre for x da i det tilfellet her. Så jeg tenkte bare hvorfor ikke bruke begge måter når vi først har muligheten til å gjøre det. Og da skal vi forholde oss til den oransje tabellen her, for det er jo den som har det marginalfordelingen for x. Og vi ser jo at i den summeringen her, så vil vi i første omgang få 0 i andre multiplisert med et eller annet, som bare blir 0. Så også her vil vi bare hoppe over den 0-kolonna. Så vi starter på 1, så da får vi 1 i andre ganger 45 84 deler. Og det er jo bare 85, ikke 85, men 45 84 deler. Pluss 2 i andre ganger den sannsynligheten her. 2 i andre det er 4. 4 ganger 18 det er 72. Og her får vi da 3 i andre som er 9. Så vi får 9 ganger 1 84 del. Så vi får 9 84 deler. Da har vi rett og slett gjort den summeringen som står inni den parentesen her. Og det vi skal gjøre til slutt da, det er å trekke fra my i andre for x. Og hva var my for x? Da var jo det her. Det var 1, så vi skal trekke fra 1 her, eller 1 i andre om du vil. Men siden vi skal bare trekke fra 1, og vi driver med brøkregning, så kan vi heller skrive 1 som brøk, altså 84, 84 deler. Så ser vi hvor vi havner hen. Så da har vi 45 pluss 72, som blir 117. 117 pluss 9 er 126. Så vi får 126 minus 84, som blir 42. Så vi får 42 84 deler. 42 er jo halvparten av 84, så dette blir 1,5. Så da vet vi at variansen for x i dette tilfellet her er 1,5. Så skal vi gjøre tilsvarende for y. Så da er vi ute etter sigma i andre for y, som er det samme som var av y. Og da tenker jeg også at vi bruker den metoden her, altså at vi finner e av y i andre minus my i andre, som betyr at vi da summerer opp alle verdiene som y kan ta, opphøyd i andre, multiplisert med sannsynligheten for at variabelen tar den verdien. Og så til slutt trekker vi fra my for y i andre. Så, da kan vi begynne å legge sammen. Og da skal vi forholde oss til den tyrkiske tabellen her. Hopp over 0 igjen, fordi vi får jo da bare 0 i andre, multiplisert med bla bla bla. Så vi starter på 1. 1 i andre, det er bare 1, så 1 ganger 40 84 deler. Det er 40 84 deler. Litt plagsomt at du må drive og scrolle sånn, men må man så må man. Her får vi 2 i andre, som er 4. 4 ganger 30 er 120. Så vi får 120. 84 deler, og merk at vi fremdeles bare driver med den summen som står inni her. Vi multipliserer verdien oppi de andre, multiplisert med sannsynligheten for at variabelen tar den verdien. Og så har vi 3. 3 i andre er 9. 9 ganger 4 er 36. Så vi får 36 84 deler. 36 84 deler. Og så skal vi trekke fra my for y i andre. Og my av y, eller my for y,
Det er 112 84-deler. Så vi skal trekke fra 112 84-deler opphøyd i andre. Så da havner vi på selve utregningen. 40 pluss 120, det er 160. 160 pluss 36, det blir 196. Så vi er oppe i 196 84-deler. Så skal vi trekke fra den brøken her, som da blir 112 i andre minus, eller sorry, delt på 84 i andre. Så, det her blir jo rett og slett kalkulatormat, fordi jeg har ikke peiling på hva kvadratet av 112 og 84 er. Men min kalkulator gir meg nå 5 nideler som svar på det her. Så da har vi funnet både forventninger og variansen for både x og y. Så da er vi ferdig med den oppgaven.